Heter det Synne Viksnøy. Jobber som dellagermedarbeider, eller reservedelsfag. Jeg kaller det vel dellagerarbeider på jobb. Jeg er 21 år gammel. Jeg har vært lærling i 2,5 år. En dag for meg, hvis den er noenlunde lik, det er ikke alltid den er lik da. Men det er kjem på morgenen, og så låser jeg opp porten, varmottaksporten, og så tar jeg imot varene som kommer ca. 8:30. Første omgang. Så tar jeg ankomstbordet inn i systemet vårt, og så ser jeg om det er noen som skal ha varene. Da fører jeg ut på ordre og leverer den ut til verkstedet hvis bilen står her, eller så legger jeg inn i hylle hvis det skal hentes, eller kunden er time senere på dag eller en annen dag. Eller så har jeg på plass delene som ikke skal noe plass, det er bare minimum på lager som skal være. Og så går jeg gjennom mailen, vi har nettbutikk. Så jeg ser om det har kommet inn noen bestillinger der, og tar imot de bestillingene. Og så er det telefoner som ringer, og kunder som har deler, lurer på pris og litt sånn. Så er det å lete i delfilmerne og alt etter hva bil det er, om det er Jeep, Chevrolet, Opel. Eller Isuzu, for en del. Og så gir jeg noen priser på mail eller på telefon, og så kommer det kunder innom og skal hente deler eller bestille deler. Og så er det verkstedet, når de trenger deler, så henter jeg det hvis de er på lager nede på R-senteret, for vi har lager der. Og så har vi lager i to garasjer, og så har vi lager her. Og da henter jeg det til deg. Sånn at jeg slipper å bruke tid på å måtte lete, og så skulle demontere og så montere. Og så er det lunsj klokka 11:30. Så etter det så er det bak på varemottak igjen, og eventuelt sende det som skal sendes til kunder. Pakker jeg vare, eller så pakker jeg brev, og får sendt det i posten. Så kommer jeg hentet klokka 15:00. Så er det telefoner og litt sånn. Så jeg tar bildet av delet, så trenger jeg bildet. Så vi legger ut bildet på, både på nettet og for oss selv. Og så er jo det å gå gjennom og sjekke ting som ikke har laget plassering, så trenger seg en laget plassering. Det er for eksempel nye deler til nye biler. De har jo ikke fått seg en laget plass. Ja, det er vel mye av dagen. Det, alt, det varierer jo egentlig fra dag til dag. Det er noen dager det er mye deler, andre dager det er lite deler. Andre dager så går dagene veldig fort. Og så sitter jeg også med reklamasjoner. Der jeg sender inn på biler, hvis det er noe som er galt med bilen innenfor 5-årsgarantien, eller om det er lakkreparasjoner som må godkjennes før de kan lakke bilen. Ja. Det jeg liker best i jobben min nå, det er miljøet, å være sosial med alle andre på jobb og kunne ha en kjekk arbeidsdag. Her er mange kjekke, altså alle her er egentlig veldig kjekke folk. Og det å kunne komme på jobb og trivst, det er det viktigste for meg. Har du en plass der du ikke trivs, så er det ikke så gøy å komme på jobb. Så det er på en måte det beste med jobben min, det er at jeg har en arbeidsplass der miljøet er veldig bra.